Velkommen til del 2 for vår warehouse check-in her på We Are Disc Golf. Vi kommer til å gønne masse innhold på YouTube i 2024, så subscribe, legg ned en kommentar, gjør alle de greiene folk ber deg gjøre på YouTube. Vi fortsetter med warehouse check-in. Kastaplast, svensk merke, lager helt fantastisk god plastikk, spør du meg. Jeg synes plastikken deres er bedre enn disken deres. No offense til de som digger kastaplast. Særlig den her nye plastikken deres K1 Hard. Super nice. Her i Clay Edwards sin signaturstig. Fin fyr. Fin disk. Verdt å sjekke ut. Vi har også Vass. Den er sånn fin, understabil distansedriver. Stål. Klassisk, sånn overstabil, pålitelig knee-speed. Og masse andre greier. Særlig populært er jo selvfølgelig Berg. Det har vi inne i K3. Vi har også Berg i K1. K1 Soft. Og selvfølgelig Berg X. Som har blitt etterlengta, altså. Den teasa de i hele fjor. Jeg husker Josef Berg drev å kaste den ganske tidlig. Stemmer. Og alle bare sånn, jo, hva er den gule disken din? Stemmer. Peter og jeg møtte Josef på Hestehagen i starten av 2023, og da gikk han rundt og hev den her Berg-X, og den fløy kjempefint. Josef var fryktelig flink til å hive, da. Det hjelper jo. Men ja, mer beefy, enda dødere. Vet ikke om vi kaller den mer overstabil, for det er ikke nødvendig. Nei, men den er bare treig. Den kommer ut av Anit Flatt. Og fra flatt så kan den fade av litt, men det er ikke det at den på en måte hukken, liksom. Ikke hardt. Det er jo mer at bergene har vært relativt nøytrale, så trengte noe ett hakk opp uten å bli sånn drøyt overstabil. Særlig de bergene vi har i baseplast, hvis du har pelma den og truffet masse trær i løpet av et år, så kan du få litt turn med litt urent slipp inn i motvind. Det slipper du med Berg-X. Undervurdert disk fra kastaplast, jern i baseplast. De her kjennes så nice ut. Jern er liksom de er overstabile, ass. Det er de sykt overstabile, og også pøddel, men vingen på hjernen stikker nesten litt sånn inn på innersida, noe som gjør at den sitter, i hvert fall hos meg, så sinnssykt godt i forhånd. Det er sånn låst fingrene fast. Det blir sånn skikkelig smettet den ut, så hjernen i baseplast, veldig undervurdert. Moving on, Clash Discs. Jeg har nettopp lansert at det kommer en ny plastiktype, Tone. Den har ikke vi fått inn nå, det er vi veldig, veldig spent på. Det kommer til å gjøre et nytt innkjøp på Clash veldig snart. Så. Ja. Da kommer det straks. Det ser, de ser dritstilig ut, men steadyplasten til Clash kjennes jo, tør jeg påstå, enda bedre ut enn den ser ut. En kastaplast-feeling om den, synes jeg egentlig. Absolutt. Finsk merke Clash produseres i Finland. Steadyplasten er deres liksom go-to premiumplast. Her i mint, også en fin, overstabil, sånn, nesten litt sånn rat etter, bare mer overstabil. Lav og treig og fin, sånn, fin i forhånd, fin i ordet et disk. Altså, de som har brukt det mye sammenligner den litt til, som en slags sånn, spilt inn av Aviara X3. Åja, såpass treig, ja. Ja. Så mye erfaring har ikke jeg med den. Da jeg testet den, synes jeg fikk jeg litt sånn zonet stemning på den. Super nice, men ja, en disk alle behøver, innspillsdisk. Vi har Eric Oakley sin Spice. Her er litt sånn Sexton Firebird etter, litt mer beef i starten. Fikk plassen, ja. Ja, sinnssyk plast, og jeg synes det stamp her er så fett også, ja. Thought Space Athletic som har gjort det. Også rekke utvalg av Guru Discs, Mad Mission, enda mer Mad Mission, Flow Motion, Orlite kasteputter, massevis av det. Veldig, veldig rimelig pris. Fine disker hvis du er ny til sporten. Og så et merke som... Du gikk forbi nå. Hva er det bak deg? Ja, hele hylla der. Det var bra du sa. Her er det masse Factory Second fra Trilogy-serien. Og det er på tilbud? Det er på tilbud. Ut i januar. Hele januar. 50%. Til 50%. Takk, Peter. Sånn teleprompt bak. Vi har alt fra baseplastputtere til lettvekts fairway-drivere til ballister. Eneste som er med de er at de er Factory Second. Dobbelstampa. Ja. Missprints. Missa litt på stampet, og da kan jeg ikke sette på fullpris. Også fått noen speckles, ser du plastikken noen steder. Det er, altså, det er bare det er små nyanser som gjør at de ikke er godkjent som en alminnelig disk vi har i hylla. Men fortsatt en fantastisk frisbee. Særlig nice, synes jeg, er de her. Sergeant, undervurdert disk fra Dynamic. Yes. Fin og liksom spiss og liksom hissig uten å være veldig maste. Men overstabil for folk flest, tror jeg. Sliter den inn, så vil du få litt straight flight. Vi har også Pure i premiumplast. Sword. Det er stampet som et sword, men det er, sword. Er en sword, ja. Den var god. Den er jeg nødt til å teste. Den var kjempefin. Minnet litt om Grace. Ja, Grace for Grace. Grace for Grace.
Og så har vi Prodiscus, et merke som egentlig kanskje for folk flest bare kjent gjennom Jokery, deres overstabile putter. Men de har også en Midari, som en litt undervurdert, litt merkelig, men flyr sykt fint, sånn god midrange, masse glide. Midari super chill, og så, hvordan sier man det her? Slidey. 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 Prodiscus. Dysten som driver. Rask. Også, rask, eller sånn 11 speed, også litt sånn Wraith-aktig har jeg hørt. Jeg må teste den her, altså. Den kjennes god ut. Fin disk. Sjekk ut Prodiscus hvis du ikke har gjort det. De har ganske ordentlig plastikk. Super disker. Øyvind Jarnes spilte jo for Prodiscus for noe tilbake. Ja. Det har du rett i. Han hev de veldig fint om. Helt klart. Moving on. Vi har et annet litt ukjent merke, Legacy. Legacy er liksom et litt kult brand. Det er litt sånn underground stemning over det, fordi det er litt det er old school folk som lager det. Jeg er bygd på kjære til faget da, og kjære til den flyvende disken. Yes. Og de har noen molds som ikke helt funker for meg, men de har andre molds som bare helt midt i blinken, altså sånn helt virkelig fantastisk, sånn som Rival. Flat, pålitelig, uten å være sånn maset og overstabil fairway driver. Litt sånn T-Bird 3-ette, men liksom fortsatt litt sånn torque resistant og fin. Og den plastikken her, det her Pinnacle, heter vel den plastiktypen her. Litt sånn stiv og rigid, men med godt grep. Det som fett da, det gutta jo gamle Innova-spillere. Og Riktig. De har jo på en måte kastet de beste innediskene opp igjennom. Og når de skulle starte brand, så ville de jo lage disker som var akkurat som de beste diskene. Eller kanskje bedre. Ja, la oss de gjenskape de ikoniske runsa. Ja. Det er vel her Ghost kommer fra, ikke det? De er ute etter, og de klarer faktisk å levere det. Jeg synes jeg har hørt fra deg at det er her Ghost kommer fra. Dette er vel en rock-variant, er ikke det? Veldig heavy inspirert av rock. Det går noen rykter om at de har fått låne rock-molden. Jeg tror ikke det er helt sant, men det er i hvert fall veldig heavy inspirert av rock. Kjennes dødsnøys ut. Igjen. Og den plasten er også helt vildt. Ja, er vel, altså Icon er jo en premiumplast. I lyset her så er den har sånn funny tekstur, som ja. Bare kjennes veldig, veldig riktig ut. Det er igjen en sånn premiumplast som kjennes litt baset ut. Mm. Super nice grep. De spilles inn også, ikke kjemperaskt, men ganske fort, så du vil få den der fine late turnen ganske kjapt ut av en Ghost. Kan også anbefale Patriot, som er en mer sånn understabil variant. Litt sånn TL3-ette, synes jeg. Veldig flat. Fin, ja, enkel i hånda, ukomplisert frisbee, som på en måte bare har den der sakte turnen over. Patriot fra Legacy, særlig i Icon-plast. Prima frisbee. Mange har kanskje fått det med seg at Gannon Burr, etter all trollingen, gikk til Discmania. Han ville reinvente gamet sitt. Og det andre som møter deg i butikken er jo Discmania-hylla vår. Har vi alt fra premiumplast bort til baseplast, og så litt Evolution her. Vi har egentlig resultert det i de ulike linjene de har. Så Originals, Active, og så Evolution-linja. Axel holdt opp en Logic, det er jo putteren til Kyle Klein, som ble UCGC-vinner. En litt lavere profil enn en vanlig, hvis det en lavprofilputter, uten bid. En rund og fin. Ja, og sånn er den i forhold til P2-en. For de minner jo litt om hverandre, men ja. Kan jeg hente en P2? Kan vi få se på det? Logicen er vel ganske mye lavere, eller? Logicen er betydelig lavere. Ja. Kanskje litt vanskelig å se her, men er definitivt lavere grepet, i hvert fall når du kjenner den som holder power grip på den. Det er mye mer høyde her i en P2. Ja. Mye dypere grep i nå. Det, altså, høyden ligger egentlig i toppen her. Den er litt høyere, det vi kaller skulder, enn P2-en. Logicen har ganske flat skuldre. Så fint å drive med, eller putte med hvis du liker lavere puttere. De her fikk vi inn for ikke så lenge siden. Og de har jeg fått en del spørsmål om. Dette er jo en Vanguard. Hvor er Vanguarden i line-upen til Discmania, for eksempel i forhold til en PD? Det er to forholdsvis like disker, men de har små nyanser som gjør de ulike. Du kan se at Vanguarden flyr litt som en PD gjør etter et år, cirka et år med bruk. Den har litt mer glide i seg, liker å holde høyden sin litt bedre, og har ikke så brå svinger. Den fader ikke like hardt, og den kommer liksom mykere ut av en Annie. Og feelmessig så er den bare litt mer avrundet. Kante på den,
PD-en litt mer skarp I vingen sin, litt mer aggressiv. Kjenner, hvis du litt nerd, så kjenner du på at den litt mer sinna. Og Vanguarden litt mer myk I kantene. Så man kan forvente mindre fade I en Vanguard? Ja, generelt. Dette her jo en sånn Horizon Vanguard. Horizon tradisjonelt mer overstabil. Dette den mest overstabile varianten vi har av Vanguard, men likevel. Mykere linjer jo kanskje det jeg ville sagt. Kan nødvendigvis ikke så mye mindre overstabil akkurat den her, men den gjør det på en litt mykere måte. Hvilke svar på det? Mm. Men begge kjennes jo helt nydelig ut, så definitivt. Verdt å teste ut begge to hvis du pusket etter den der straight til overstabile kontrolldriveren. Og kanskje deres nye favorittmerke, I hvert fall det vi har merket, MEP og Axiom og Streamline. Det vi samler her inne, dette hjørnet. Litt lite modeller her akkurat nå, men vi har mer på vei. Hvis ikke favorittdisken din inne akkurat nå, for eksempel Glitch, det litt tomt for. Glitch så populær, jeg blir helt satt ut. Vi skjønner ikke glitch helt, hele tiden. Vi blir ikke helt klok på hvor mye glitch dere vil ha. Vi tror vi tar inn nok hele tiden. Hver gang vi bestiller glitch, så føler vi at vi bestiller alt for mange, og så selger de med en gang. Så. Ja. Ja, glitch altså, må jo være årets disk 2023. Ikke noen tvil om I min bok. Definitivt. En disk markedet trengte. En sånn disk som lærer deg som touch, og, som lett og som oppfordrer til å kaste catch, altså kaste frem og tilbake. For det en utrolig fin måte å varme på, og en utrolig fin måte å bli mer komfort med innspill. Så her har dere alle favorittdiskene deres. Kom og sjekk de ut. Vi har glemt en ting, som en veldig kul add-on, og en ting vi oppfordrer dere til å gjøre, å komme innom og henge ut I det området her. Her har vi satt opp kurver, kastnett. Kom gjerne innom, og her også en stabel med forskjellige puttere, hvis det I tvil. Kom innom, prøv en Deputy, og prøv en Fierce, en Firefly. Vi har det forskjellige her. Kom innom, plukk dere disket her. Prøv å kaste I nettet vårt, vi har en hastighetsmål bak her. Jeg har fått nytt nett også. Mm. Det gamle nettet kollapsa jo annenhvert kast. Yep. No more. No more. Du kan kaste så hardt du kan. Mm. Ta med vennene og kom innom og heng litt her. Kast disker, kast litt putter, test litt disker I nettet. Vi har brys, vi har disker, hyllene, god stemning. Det var det vi hadde for I dag. Ja. Det ble en kjapp, kanskje ikke fullt så kjapp varehus-sjekken. Vi har massevis av andre disker enn de vi snakket om også, så kom innom, klå litt på frisbeer, skravle med Peter eller meg eller en annen ansatt her på huset, og så finner vi noe fett nå. Så kommer det mer på YouTube, så trykk på subscribe og like. Vi ses! Ha det! Ha det.